Jeg representerer Piratpartiet. Vi er for mer demokrati. Vi synes ikke at dagens løsning med valg hvert fjerde år er perfekt. Det kunne vært bedre. Vi tror at ved hjelp av internett så skal det bli mye lettere å få til folkeavstemninger, for eksempel. Vårt hovedformål da er å få gjort noe med det politiske system. Det bør bli mindre penger i politikken, blant annet. I dag så er det veldig lett å få gjennomslag ved sine politiske meninger ved å drive med lobbyvirksomhet. Det liker vi ikke. Korrupsjon pleier folk å tenke at det er noe som skjer i land som vi ikke ønsker å sammenligne oss med. Men vi tror at det er litt naivt. Vi tror det er mye som foregår her i Norge som ikke burde vært sånn. Det sies at du vil helst ikke vite hvordan pølse og politikk lages. Pirate Bay skal nå blokkeres i Norge. Det synes vi er ganske dumt. Vi frykter at det er bare begynnelsen på noe som kan gli ut til å bli langt verre. Hvis Pirate Bay skal stenges, hva blir det neste liksom? Det er sikkert mange andre ting som også er like ulovlige, like moralsk betenkelig. Det er også veldig betenkelig at en bransje kan sette ned foten og si at dette er like viktig.